Hallo? Hei og hjertelig velkommen. I dag sender Gjesdalbuen live ifra festen og feiringen av Gjesdal på Skeivå. Det som skal skje i dag er at nå ser dere masse folk rundt meg her. Skal alle gå i en parade. Og da går vi altså fra torget midt i Ålgård sentrum. Vi går sør gjennom, rundt Amfi Ålgård og opp Ole Nilsens vei. Så går vi opp til Åboas før vi da svinger inn. Bort med Norwegian Outlet og ned langs parkeringsplassen og komme inn på torget igjen. Senere i dag så blir det appeller, det blir taler, det blir stands, kåring av beste paradeinnslag, konsert og litt av hvert. Gjesdalbuen skal være med hele veien, så det er bare å følge med. Nå er det like før toget er i gang. Der er det faktisk i gang. Så da bare går vi på og ser hva som skjer i toget. Der er forskjellige skeive organisasjoner, politiske partier er med, og mye folk som står og ser på også. Toget holder en jevnt høy fart, må vi kunne for seg. Det er kjekt. Kjekt å se også at folk står her og ser på og stiller opp. Hei! Jeg kommer fra Gjesdalbuen. Jeg bare lurer på hvorfor dere går her i dag. Det er fordi vi har venner og familie som er transseksuelle og homofile. Så da vil vi støtte det. Akkurat. Hva tror du det betyr for Gjesdal, som er en liten kommune? Det har jo aldri vært en tilsvarende parade eller feiring her før. Hva tror du det betyr for plassen? Jeg tror det betyr at vi stiller opp, at de ser at folk er engasjerte og støtter. Ja. Så kjekt. Tusen takk. Kos deg videre. Takk. Ja, så ser vi bak her går Senterpartiet. Foran oss har vi landsorganisasjonen, avdeling Sandnes og Gjesdal. Vi skal litt lenger frem og snakke med noen som går under paraplyen til, ja, det er vel Fri Rogaland, tror jeg. Her er det mye folk og god stemning. Vi ser da også, det er mye unge folk i tog i dag. Det er jo ekstra kjekt å se at ungdommen bryr seg. Sånn. Skal vi helt fram. Vi ser paraden her blir ledet av ordfører Fjellsbø og Daniel Bøhn Reiner, som da går for oss. Fjellsbø har også dansesteger inne. Veldig imponerende. Parade her. Hva er det vi gjør her i dag?
Vi gjør noe som jeg nesten ikke hadde trodd vi skulle gjøre på Ålgård. Vi har en parade for å feire mangfold og mulighet for frihet, også for seksuelle minoriteter. Det er en stor dag for gjester, dette, synes jeg. Tusen takk, Fjelsbø. Da skal vi snakke litt med Daniel Bøhl Reiner, som er festivalsjef. Ja, kan du forklare litt hva vi gjør her i dag? Du, det er sånn som Frode sier. I dag så går vi for alle som feirer kjærligheten, som feirer mangfoldet og inkluderingen. Og ikke minst så feirer vi og viser også at hvis du er skjev, så hører du hjemme her. Og det viser vi i dag. Ja. Hva vil det si? Du brukte uttrykket skjeve, men det er jo gjestene på skjeve, og du er også vår festivalsjef for Stavanger på skjeve. Hva ligger i det begrepet skjev? Du, det er hva du mener selv. Mange bruker ikke skjev. Mange bruker ordet homofil eller homo eller hva enn det måtte være. Jeg bruker skjev for målgruppa, mens det korrekte terminologien er jo mennesker som bryter normene for skjønn og seksualitet. Så, men det er egentlig, hva er det du legger i deg selv? Og det er det som er så fantastisk også, fordi uansett hvem du er, så har du en plass her sånn, og det viser vi jo her. Gjesdal er jo en liten kommune. Hva tror du det betyr for et lite sted? Altså, vi er jo vant med at store byer har den typen parader, men det er jo relativt sjeldent at en ser det på mindre steder. Da. Hva tror du det betyr for skjeve mennesker her da? Du, det betyr veldig mye. Vi vet at mennesker som bor på bygda, eller bor i distriktene, eller mindre byer, som kjenner på det å være annerledes, kjenner ekstremt mye på det. Det er jo lite. Alle kjenner alle. Jeg selv har jo vokst opp et lite sted på Hedmarken. Det var jo sånn det var. Og det å da skille seg ut, det er ganske vanskelig. Men det viser vi at ved å gjøre sånne ting, så viser vi at her hører du hjemme. Og jeg mener også at lokalsamfunn er, sånn som dette her, er mye flinkere til å ta vare på hverandre enn det vi tror, altså. Så det er det som egentlig vi viser her i dag. Mm. Tusen takk skal du ha. Da skal vi gå litt videre bakover i toget, tror jeg, og snakke litt med folk flest og høre hva de driver med. Jeg hører frisk diskomusikk i bakgrunnen i alle fall. Det låter jo bra. Skal vi se hvem vi kan treffe på innover i toget. Ja, skal vi se. Her går det en kar med et budskap. Hei, jeg kommer fra Gjesdalbuen. Ja, hyggelig. Ja, i like måte. Jeg ser du har et skilt hvis du snur det. Ja. Det står det, vi har fremdeles en vei å gå. Hva mener du med det? Hva legger du i det? Jeg mener det er alltid fra aksept. Det har vi, for jeg går, for eksempel, for de som ikke kan gå, av familieårsaker, religiøse årsaker. Men det mener jeg spesielt med å ha en vei å gå. Den generelle aksepten. Derfor synes jeg det er veldig positivt at så mange hjemme går i denne paraden i dag. Det er et steg i riktig retning. Ja, hvordan kjennes det ut å gå i denne paraden egentlig? Hvordan føles det? Føler meg fri da, og stolt. Det har med det å føle seg som et verdig menneske. Og å kunne være den du er. Ikke noe mer, ikke noe mindre. Bare føle at du har de samme rettighetene som andre. Føle deg en del av samfunnet og ikke være et outcast, som har vært i ganske mange år. Tusen takk skal du ha. Kos deg videre. Jo, du også. Ja, der hørte vi det altså. Det handler om å føle seg fri. Nå skal vi bevege oss lite vettet bakover her. Her treffer vi på ungdommen. Nydelig kledd. Dressa opp med flagg og greier. Hvorfor er du her i dag? Nei, det er for å være aktiv innenfor den skjeve kommunen da. Og hvorfor er det viktig? Det er for å vise at vi er jo alle ett folk. Og hva tror du det betyr for lokalsamfunnet? Det at den har den typen parade som ser bare, det er en ganske stor parade vi har å gjøre med her. Ja. Vise at vi er jo overalt. For å inkludere alle, sant? For det er jo i storbyen, men det er veldig få som tenker på de mindre stedene, da. Det siste året så har det jo vært en bitteliten bølge. Det begynte kanskje i mai i Ørsta og Volda, der det var en bygde pride, kalt vel de det. Nylig var det en tilsvarende parade på Stord. Når det kom til Gjesdal, tror du det er noe som er i ferd med å skje på de mindre stedene i Norge? Når det kommer til skjevere? En god ting. Tusen takk skal du ha. Ikke noe problem. Yes, da går vi litt videre. Hører med ungdommen, hva de tenker. Hei, jeg kommer fra Gjesdalbuen. Hei. Kan jeg spørre deg om hvorfor du er her i dag? Ja. Ja, hvorfor det? Jeg
her for liksom bare egentlig for gøy, for at det å liksom bevise at jeg støtter alle som, ja, ja. Hvorfor er det viktig å støtte folk som er skjeve, tenker du? For å på en måte vise at det ikke er noe galt med deg, selv om du liksom liker det samme skjønnet, eller ja. Det er jo kjempefint. Hadde du trodd at så mange skulle møte opp her i dag? Det har jo vært ganske ille vær, og det er jo en litt spesiell tematikk og sånt. Er du fornøyd med oppmøtet? Ja. Så bra. Skal vi se. Her vifter de med flagg. Vi skal snakke videre. Du går og deler ut slikkepinner, du? Ja. Hvorfor det? Fordi at jeg synes det er greit å dele ut som alle før. Så alle føler seg glade og har lyst til å være og gå i tog. Så bra! Ja, derfor jeg går i tog er fordi at jeg synes det er greit. Bare elsk den du elsker. Det var veldig flott sagt. Å, tusen takk skal du ha. Den skal jeg kose meg med etterpå. Takk skal du ha. Se der. Her har vi Gysla Gille unger i paraden. Ingenting å si på det. Skal vi bevege oss litt lenger bakover? Her kommer en kar med et svært regnbueflagg. Han må vi gjerne ha et ord med. God dag. Hvorfor er du her i dag? Det må jo gå i Pride. Hvorfor det? Feire fellesskapet, vise at alle er velkomne. Det er en god tanke det. Nydelige solbriller forresten. Jo takk. Hvor har du fått vatt i de? Det har jeg kjøpt ikke Danmark i sommer. Spesielt for i dag. Ja. Nei, det var veldig bra. Så du har planlagt etter lenge du altså? Det har vi. Veldig godt. Tusen takk. Da skal vi gå videre. Kjekke, her kommer LO bak oss. Få se hva de har å si. Her er det en del folk langs sidelinja. Kanskje vi skal snakke med noen av de og høre hvorfor de har stilt opp her i dag. Der var det en som sprang, hun ville ikke Gjesdalbuen hun. Hei, jeg kommer fra Gjesdalbuen. Og så er vi ute og filmer paraden og Gjesdalbu skeiver. Så lurer jeg på hvorfor er du kommet her i dag? Jeg synes det er veldig viktig for å stille opp på dette. Hvorfor det? For å få en litt mer likeverd blant mennesker. Litt mer likeverd, ja. Mye mer likeverd. Viktig poeng. Kommer du her fra Gjesdal selv? Ja, det gjør jeg. Ja. Hadde du noensinne trodd at det skulle komme en sånn parade her til kommunen? Absolutt ikke. Hva tenkte du når du hørte om den første gang? Jeg ble litt overgitt da, men jeg synes jo det var kjempeflott. Ja, det gjorde jeg. Bra. Tusen takk, kos deg videre. Nå skal vi bare snakke litt mer med flere som går i toget her. God stemning her i dag, til tross for litt ruskete vær. Jeg tror det er, ja, det er vel kanskje snakk om at værgudene prøver å lage til en regnbue. Vi har hatt mye sol og regn så langt. Ser det ut at regnene vinner litt frem på. Så skal vi sjekke litt her. Hei, jeg kommer fra Gjesdalbuen. Så lurer jeg på, hvorfor er dere her i dag? For å gå her med Utdanningsforbundet, egentlig. Du går her med Utdanningsforbundet? Yes. Ok. Hvorfor er det viktig for Utdanningsforbundet å være her? Det er viktig å vise for elevene våre at vi støtter mangfold. Ja. Ja, er det noe dere snakker om som du og lærere kan ta? Ja. Ja. Er mangfold og på en måte seksuelt mangfold noen snakker om i skolesammenheng? Er det viktig? Sikkert ikke nok. Ikke nok? Snakke om det mer, ja. Ok, ja. Kommer du til å gjøre det videre, tenker du? Ja, selvfølgelig. Veldig bra. Da skal vi bevege oss enda litt lenger bak i paraden, tror jeg. Vi må se hvem vi har her. Her kommer det politikere, vi har barnevogne og litt akkurat. Skal vi se. Da skal vi bevege oss litt bakover her og se nydelig doning. Veldig bra. Jeg synes at jeg kan vinne! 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 Her har vi altså damelaget til Ålgård. De kysser hvem de vil. Unnskyld, jeg kommer fra Gjesdalbuen. Ja. Hvorfor går dere her i dag? Vi går her i dag for å vise at vi støtter dette budskapet. Hvorfor er det viktig at idretten stiller her? Det har vært en del snakk om det på forhånd, og det er jo mange idrettsorganisasjoner her i dag. Hvorfor er det viktig at akkurat dere er her i dag, tror du?
Jeg synes egentlig det er viktig at alle viser at de støtter rundt dette, selv om det er idrett eller skole. Og hvorfor? Hva er det som er viktig? En har jo tradisjonelt gjerne hatt lite aksept for skjeve miljøer innen i idrettsmiljøet. Tror du det er noe som er ferdig med å snu nå? Jeg håper det. Jeg håper at det blir sånn at alle kan få elske hvem de vil. Fordi jeg tror at du på en måte, du forelsker deg ikke i gutt eller jenter, du forelsker deg på en måte mer i en person, og du velger ikke alltid hvem du skal forelske deg i. Ja. Det var veldig godt sagt. Lykke til videre. Kos deg. Tusen takk. Ha det. Ha det godt. Hei, jeg kommer fra Gjesdalbuen. Hva gjør vi her i dag? Bare. Hæ? Hva gjør vi her i dag? Vi feirer kjærligheten. Så flott. Hvorfor er det viktig å gjøre? Det er viktig å inkludere alle og ha det gøy sammen. Så bra. Er det noe dere gjør til daglig i HFK? Ja. På hvilken måte da? Og HK. Og HK, ikke minst. Unnskyld meg. Hva måte gjør en det? En ting er å gå liksom, i tog en gang i år, eller hva det måtte være, men hva gjør vi med hverdagen liksom, for å ta vare på mangfoldet? Vi inkluderer jo alle, og har det kjekt i lag, og folk kan elske de de vil. Ja. Så flott. Tusen takk skal du ha. Får du kose deg videre? Skal du være med på festen i kveld, for eksempel? Nei, vi tar kamp i morgen. Veldig bra prioritering. Yes. Okay. Lykke til. God dag. God dag. Her kommer altså Gjesdalbuen for å spørre deg, formann i HK, hva vi gjør her i dag. Hvorfor er håndballen med? Nei, vi synes det er en viktig ting å markere. Nå har de hatt det mange andre plasser i landet, og det var vel det storbyfenomenet de begynner med. Nå ser vi at det sprer seg til landsbygd og litt gjerne mindre teststed, eller Olga er stort teststed, eller en liten by. Så det er viktig å ikke ha noen fordomme og vise folk at folk er folk, holdt det på seg, og vi skal akseptere at folk er forskjellige. Så det synes jeg er kjempeviktig. Har idretten et spesielt ansvar for å spre holdninger i et lokalsamfunn, synes du? Ja, det er derfor viktig at folk ikke skal føle at de skal ha noen begrensninger i forhold til legning eller hva det måtte være i forhold til idretten. Og ja, nå har gjerne håndballen vært litt bedre stilt enn andre idretter i forhold til at det er noen her som har stått frem som er profiler, men likevel så er det klart det er viktig. Det er store grupper med folk som går og ser på kamper og slekt og venner og sånt noe, så jeg synes at det kan være en fin måte å markere at idretten støtter opp om et sånt tiltak som dette. Da sier jeg tusen takk. Så beveger vi oss litt videre i lokalsamfunnet. Det er jo en svær parade som det er lett å se. Mye folk som er ute og feire mangfold i Gjesdal i dag. Kommer det noen gående her som jeg kan snakke litt med? God dag, jeg kommer fra Gjesdalbuen. Jeg gikk ute og sjekke hvorfor folk er med her og hva de driver med. Hvorfor er du her i dag? Jeg vil feire homofilien. Og jeg er gift med en mann, så det er naturlig. Du er gift med en mann, og det er naturlig. Det er flott å høre. Men hvor er du her fra Gjesdal forresten? Jeg er fra Gjesdal, ja. Du er fra Gjesdal, ja. Hadde du trodd for 10-15 år siden at du skulle kunne gå rundt i en parade midten av... Jeg skulle komme en parade til Holger, det er noe helt sikkert. Nei, hvordan føles det da, på en måte? Litt rart samtidig, så det er bra. Det er litt rart for henne at jeg synes det er helt naturlig å bo i samme mann. Ja. Men jeg ser at det trengs, og det er å feire jeg. Ja. Det er ikke demonstrasjon, det er feiring. Det er feiring, ja. Ja, for meg er feiring. Veldig flott. Jeg har godt gjort jobben for oss. Hva tror du, nå er du en voksen mann, tror du for de som er unge i dag, hva tror du det betyr for de at vi har denne typen feiring her i Gjesdal på Ålgård? Jeg tror det betyr mye, jeg. Jeg tror at det er lettere å stå frem hvis de vet at folk rundt det godtar det. Ja, for jeg trodde også at når jeg stod frem at folk hadde noe imot det, og når motstanden aldri kom, så ble jeg litt sånn, ja. Så jeg tror at det er lettere for deg å
se at det går greit å stå frem. Flott. Det er jo en nydelig historie. Da får du kose deg resten av dagen. Ja, like måte. Ja, takk skal du ha. Vi snakkes nå. Ja, det har hørt med det. Karen her fortalte altså at når han sto frem, så var det en lettelse. Da har Frode Fjellstø funnet frem diskoskoene. Da står vi her med Vidar Nedre fra Senterpartiet, selvsagt, men og leder i komiteen, eller har vært leder? Nei, jeg var medlem av arrangementskomiteen. Medlem av arrangementskomiteen. Om du kan fortelle hvordan dette her begynte, hvorfor fikk vi dette her arrangementet til gjestene? Det begynte med litt sånn interne e-poster blant politikerne, det var vel i mai, og så rullet det på seg, og så ble det jo et initiativ da, der samtlige parti stod bak en interpellasjon som har rullet og gjør i løpet av sommeren, og jeg endte opp med dette her, og jeg sa det egentlig bare før vi kom her, at det står jo folk på torget. Det er jo en suksess allerede, og det som på en måte vi ser nå, det er jo, ja, det er kjempebra. Ja, hvordan vil du oppsummere dagen så langt? Mye vind, mye regn, men heldigvis, og passende kanskje, at regnbuen har jo vist overalt. Han viste hjemme, han viste her på Ålgård da du kom her, og nå kommer han til Sveie da, resten av kvelden også. Hvorfor tenkte dere politikere at det var viktig å få dette arrangementet til Gjesdal? Hvorfor er det en prioritering? Nei, det ble jo, det begynte jo som sagt med et initiativ der alle partier var med, og det er jo noe egen alle er enige i. Og alle er jo for at vi skal få lov å elske hvem man vil, og som håndballen sier, kysse hvem man vil. Men likevel så er det noen som synes at en må ha sånne arrangement for å få det opp, for å få frem folk til å stå frem. Og dessverre så er det jo en nødvendighet. En ser det jo i idretten, en ser det jo andre plasser også. Og merkelig nok så er jo politikken kanskje den plassen der det er enklest å stå frem. Så det er kanskje vi politikere som er mer vant med å omgås folk med forskjellige syn. Ja. Nå sier jeg tusen takk til deg, og så går vi litt videre. Morgendagens kamp. Nei, dette tror jeg kan være med å bidra. Veldig bra. Da skal vi gå videre, for tusen takk så lenge. Thank you.
men han er for det han filmet aviser. Hei, da jeg lurer jeg seg på hva du gjør her i dag. Hva dere gjør her i dag? Ja, vi må jo støtte opp under dette arrangementet. Hvorfor er det viktig? Jeg tror dessverre vi ikke er kommet så langt at det er likt for alle enda. Derfor synes jeg det er viktig å støtte opp og vise at jeg mener i hvert fall det er likt, skal være likt for alle. Hva slags virkning tror du dette arrangementet kan ha for samfunnet her? Jeg vil jo tro at støtten viser at når det er så mange folk, at en er ikke alene. Og det er jo noe av det viktigste, å ikke kjenne på ensomheten. Ja, synes du dagen har levd opp til forventningene så langt? Ja, absolutt. Det er godt å høre. Da får du ha tusen takk. Så får du kose deg videre. Takk for det. That's fine, we can do it in English. Well, how are you here today? Just by accident, actually. We just passed by from Stavanger and didn't know that it's Pride yet. It's an accident. A good accident. And how did you find the parade? Nice, it's small, but it's really looks really friendly and fun and small per Pride. I've never seen such a small Pride, so it's nice. I like it. And you, how did you enjoy the parade so far? Yeah, this is my very first time in my life to a parade activity like this. Yeah, really happy. Yeah. Really happy. That's excellent. Okay, I hope you enjoy the rest of your day. Yeah, are you gonna stay here for the speeches? A little bit, maybe more, and then go on, I guess. Okay, you're staying a little bit. Okay, thank you very much. Have fun. Cheers. Hei, jeg kom fra Gjesdalbuen. Jeg bare lurer på hva du gjør her i dag. Jeg er her og støtter opp paraden og festivalen her for første gang. Så kjekt. Ja. Har du kost deg så langt? Veldig, veldig. Dette Ålgård var mitt andre hjem når jeg var liten, så her har jeg vært veldig mye. Så, ja, hvordan føles det da å endelig kunne gå i en parade her? Det føles veldig bra. Jeg synes det er veldig viktig. Jeg har vært med mye i Stavanger tidligere, og det er kjekt å se at det sprer seg litt utover i fylket. Tror du det er en sånn feiring som dette her, tror du det kan ha noen langsiktige virkninger? Ja, helt klart. Det er viktig å vise folk at vi er her, og vi er stolte og vise de unge. Så helt klart at det vil ha en lang virkning.
Skal du være med på resten av festen utover dagen og kvelden? Ja, det tror jeg nok ikke skal. Veldig bra, da får du kose deg. Jo, takk. Da ser det ut som om feiringen etter hvert trekker inn, og det gjør vi også. Vi filmer hele veien og kommer straks tilbake fra feiringen inne i Loksdalen. Der blir det jo appeller, det blir taler, kåring av beste innslag i paraden og musikk. Så vi koser oss, og bare følg oss videre. Vi filmer fra hele feiringen. Yes! Kjære alle sammen, happy pride! Jeg må innrømme det, det er en rørt festivalsjef som står her nå, og jeg er så utrolig takknemlig for at så mange trosset de dårlige værmeldingene og stilte opp sammen med oss i dag. 350 stykker cirka var vi i gikk i dag. Det fortjener en stor applaus. I dag har vi feiret kjærligheten, inkluderingen og mangfoldet som finnes i Gjesdal. En markering som vi har hatt for aller første gang, men som jeg tviler på at blir siste. Alt dette hadde ikke vært mulig uten en rekke mennesker, og få ord er store nok til å gi uttrykk for hvor mye jeg setter pris på dere alle. Og for ikke minst for at vi har fått dette til. Spesielt vil jeg takke Gjesdalbuen, som startet det hele i lederartikkelen sin. Og fantastiske folk i kommunestyret som fulgte opp. Spesielt et stort takk til ordfører Frode, Eva og Vidar for all den jobben dere har gjort. Men en slik festival er ikke komplett uten alle dere. Alle dere som er her i dag, men også de der hjemme som heier på oss. Vit at vi kommer aldri til å slutte å sette pris på dere, men enda viktigere, vi kommer aldri til å slutte å kjempe for dere. I anledning Gjesdal på Skeivå, så har vi fått mange reaksjoner. Både de svært gode og de dårlige. Vi har fått beskjed om at vi ikke hører hjemme, og mange spørsmål om hvorfor vi i det hele tatt trenger en slik markering. La aldri det spørsmålet stå ubesvart. Morten, med sin modige historie, er svaret på hvorfor. Ada Benedikte og Kristine har svart på det spørsmålet. Og alle dere som gikk sammen med oss har svart på dette spørsmålet. Vi har slike markeringer fordi vi trenger å ha slike markeringer, fordi Gjesdal skal være et sted å bo for alle. Tusen takk til alle dere som stilte opp. Og da kommer jeg inn på en viktig tanke, og det er familie. Fordi familie, det er årets tema for Gjesdal på Skeivå og alle andre friprider i Norge. Og jeg kan ikke se utover dere som er her i dag uten å tenke ordet familie. Akkurat som jeg kan ikke tenke på Skeivå og alle som er involvert i vår festival uten å tenke dette er min familie. Det er en stor familie, det er det ingen tvil om. Men det er jo tross alt det vi er. Vi er en stor familie. En familie som har opplevd så mye.
Vi har både opplevd motgang og medgang. Hat og kjærlighet. Vold og toleranse. Familie er for mange av oss ikke bare enkelt. Vi har historier om trange rammer og brutte bånd. Derfor trenger vi å få lage våre egne familier. Og kunne være der for hverandre. Slik som vi er her for hverandre i dag. Vi er den storfamilien som deler en felles historie. En felles kamp. Og vi bærer på den samme drømmen og et samfunn som har plass til oss alle. I vårt fellesskap skal det være høyt under taket, selv om det ikke er i dette lokalet. Vi skal tåle å trå feil, og vi skal bli rettet på når vi trår feil. Vi tåler kritikk, diskusjon og uenighet innad i vår familie. Men når noen i vår familie blir plaget eller dårlig behandlet, da vender vi ikke hverandre ryggen, men er her for hverandre. For det som handler om en av oss, det handler om oss alle. Det er grunnsteinen i festivaler som vår. Vi var der da paragraf 213 som forbød sex mellom menn ble avskaffet. Vi var der da homofili ble fjernet som psykiatrisk diagnose. Og vi var der da partnerskapsloven og senere ekteskapsloven ble vedtatt. En lov som for øvrig feirer 10 år i år. Vi er single og par, alenemødre og alenefedre. Vi er de som har lyst på flere kjærester, og de som ikke har lyst på noen i det hele tatt. Vi er venner som bor sammen, og ekser som aldri kan skjønne hvorfor de bodde sammen. Vi er de som akkurat har kommet til landet, og de som venter på at familien skal komme etter. Vi er de som drømmer om barn mer enn noe annet, og de som ikke kan forestille seg et liv med barn. Vi er de som akkurat har startet kampen for en bedre verden, og vi som har tråkket stiene lenge. Vi er de nyutsprungne og de overmodne. Vi er verdens mest fantastiske og mest fargerike storfamilie, og vi lover å være der for deg når du trenger oss. Kjære alle sammen, tusen hjertelig takk for at dere er dere, at dere er her i dag. Jeg håper dere koser dere enormt, det vet jeg at jeg skal, og gratulerer med dagen. Happy Pride. Da vil jeg at dere gir en stor applaus til mannen med lommeboka som sørget for at alt dette kunne skje, ordfører Frode Fjelsbø. Gratulerer med dagen, eller som jeg har lært i dag at det heter Happy Pride. Happy Pride. Dette er en historisk dag, at vi her på Ålgård i Gjesdal i 2018 skulle arrangere Gjesdal på Skeivå. Det hadde ikke jeg tørt å sette mye penger på første nyttårsdag. Men vi har gjort det. Været spilte oss et lite puss, men at det kom 350 eller 400 mennesker og gikk i tog og var en hel drøss som sto og så på, det hadde jeg rett og slett ikke trodd. Jeg synes det fortjener en applaus. Jeg vil også takke Gjesdalbuen som dro dette i gang, og 5 politikere, Anita Henriksen, Unn Birkeland, Eva Pettersen, Vidar Nedrebø og Bjørn Sjal, alle partiene i kommunestyret, en representant for alle partiene som stilte spørsmål og ville at dette skulle skje. Men ikke minst takk til alle dere som har kommet hit, og takk til alle dere som har delt viktige historier for å fortelle oss at dette er faktisk noe vi må ut i gatene for å kjempe for i dag. Jeg må si at jeg er utrolig stolt som ordfører. Utrolig stolt. Men som far og mann og farfar og ektemake og nabo og Gjesdalbu, som menneske, som Frode, så er jeg sinnssykt stolt over at dette gjør vi sammen. Dette gjør vi sammen. I sommer var jeg i Australia. Jeg har en datter som bor der, besøkte henne. Og i alle store australske byer så er det minst en gate som heter Boundary Street. Det var den gaten som tidligere markerte hvor urinnvånerne, aboriginerne, hvor langt de kunne komme
Forbi Boundary Street, grensegaten, var det forbudt for de å gå. Sånn var det for ikke veldig lenge siden der. Vi har heldigvis ikke hatt sånne gater her, men på mange måter så har det vært disse både synlige og usynlige grensene for lesbiske, homofile, bifile og transpersoner. Nå har vi vært ute i, ikke Boundary Street, men i Ole Nilsens vei og Torgveien, for å vise at disse grensene skal vi ha bort. Det har dere og vi gjort sammen. Nå har vi feiret friheten til alle sammen. Det er nok ikke tilfeldig at den organisasjonen som kjemper for seksuelle minoriteters rettigheter heter FRI. For det er jo det handler om. Det heter om å være fri. Det handler om frihet. Her i Gjesdal er vi opptatt av å være smarte. Smart Gjesdal, det handler om tekniske dippedutter og det å bruke ny teknologi for å løse oppgavene på en bedre måte, men det handler om mye, mye mer. Det handler om demokratisering med et fint ord, hvordan vi skal lytte til innbyggerne, føle på pulsen og vite hva som er viktig for dere. Og så handler det om sosial frihet, sosial utfoldelse. Dette for meg er noe av det smarteste vi gjør. Å kjempe for retten til at alle skal kunne ha den friheten til å være seg selv, også seksuelle minoriteter. Gjesdal kalte seg en stund for Gjesdal, Y-E-S på engelsk. I dag så, nå skjønner noen allerede hvor jeg vil hen selvfølgelig, i dag er vi ikke Gjesdal, ikke Gjesdal, men Gjesdal. Gratulerer med dagen! Gjesdal, det liker jeg. Tusen hjertelig takk, Frode. Da vil jeg gjerne ønske, eller jeg vil gjerne at dere ønsker velkommen og gir en stor applaus til distriktssekretær i LO Rogaland, Eirin Sund. En stor applaus. Vær så god, Eirin. Jeg trodde ikke du, Frode, var så høy, egentlig. Men det var du. Kjære alle sammen, det er utrolig kjekt å være, jeg kaller det hjemme på Ålgård, bodd her i 22 år. Og det ligger sånn løy å komme hjem hver gang egentlig, når du ikke lenger bor der. Og derfor så var jeg så utrolig stolt, og jeg har fått vært med på det som jeg har vært med på i dag. Men jeg sier gratulerer med dagen, for det sier vi også faktisk når vi har åpning av Pride. Jeg har i og på ulike arenaer, jeg jobbet med homopolitikk, både i politikken og i fotball og på andre arena, siden jeg var 14-15 år. Jeg er en av de som har, og nå har jeg blitt 51, så såpass gammel har jeg blitt, og en av de som har vokst opp med at det var homofile i vår nærmeste omgangskrets. Jeg har sett kampen på nært hold. Det har vært tøft, men det har vært aller tøffest for de som har stått midt oppi kampen. De homofile og lesbiske, LHBT, som med stemme og ansikt har stått frem, og som aldri har gitt opp. Mye er vonde, og det er utrolig kjekt og veldig bra at det nå har Gjesdal på skeiva, og jeg håper at dette blir en årlig ting, og at det blir en tradisjon, og jeg synes det er utrolig fint at en tverrpolitisk har bestemt at en ønsker det. Men så er det sånn da, at kampen er ikke slutt. I Oslo sist helg, ble Kirsten, sa en venninne av meg, brutalt slått ned og banket opp. Kirsten er en hen. Bildene taler sitt tydelige språk. Det var hatet som rådde, fordi at noen var imot. Vi ser disse dystre bildene i Europa og rundt i verden. Kvinnekampen har vist oss at vi aldri er i mål. Kvinnekampen og homokampen har mye til felles. Rettigheter som er blitt kjempet frem, og ikke faktisk er hogd i stein, som blir tatt fra oss igjen og igjen. På en måte så er det en evig kamp. Begge kamperne har ofte de samme motstanderne. Og da spør jeg, hvor er vi hen egentlig? 30 land har kriminalisert homofili. Vi må aldri bli så navlebeskuende ser i Norge at vi ikke viser solidaritet. Kjempe kampen sammen med resten av verden.
En må få lov til å være åpen, og en må få lov til å være seg selv. Rett der ute, i våre bakgård i Russland, blir folk puttet i fengsel for å gå i demonstrasjonstog eller å være på sånne arrangement som vi har vært på i dag, i 2018 i Russland. Der er lysglimt. Nå hørte jeg skikkelig deprimert ut, og det er jeg ikke. For der er lysglimt. For samme dagen som Daniel åpnet Stavanger på Skeivå, så vedtok en i India enstemmig at sex mellom likekjønner skulle være lovlig. Og det er et av verdens mest folkerike land. Det synes jeg fortjener en applaus. Jeg har gode venner som i 1972 var kriminelle. For i 1972, og fygeren dere er unge jenter, ikke i 1882, men i 1972, så var det altså kriminelt frem til dess å være homofil i Norge. Det er bare 25 år siden at Arbeiderpartiet sin kvinnebevegelse bestemte seg for at de skulle jobbe for en felles ekteskapslov. 25 år siden. Vi bestemte, og da satt jeg der på Stortinget i 2008, at vi skulle vedta en felles ekteskapslov i 2008. 84 stemte for, 41 stemte imot i 2008. Det går fremover. Men jeg tenker at det er kunnskap, det er verdier som flytter holdninger, og det er det som gir resultat. Men fremdeles er det sånn, at i skolegården så er det mest brukte skjellsordet jævla homo. Det er altså sånn at en dag i dag er det ikke en eneste mann på toppen eller på toppnivå i norsk fotball som har stått frem som homofil. Jeg er bombesikker på at de finnes. I katolske Spania, var det første land i verden som vedtok felles ekteskapslov. Altså katolske Spania i 2004. Statsministeren Zapatero, han sa etter 3 uker i regjeringskontoret, det å jobbe for demokrati handler ikke om å gjøre hva flertallet vil og mener, men å sikre at alle innbyggerne har samme rettighetene. Det var en kloke mann som fikk det som han ville, og ekteskapsloven ble vedtatt. Det har vært, og vil bli, mange fine appeller her i dag. Men de som trenger å høre det, de er ikke her. Jeg skulle ønske at de var her. De som truer menneskerettighetene og ytringsfriheten. De som tok kirsten. De som spyr ut etter og galle bak åpne og skjulte profiler på Facebook. Det at de ikke er her, det er vår store utfordring. Ivar Brekken, som mange av dere kjenner, som bor der opp forbi meg, han holdt det på seg, så er en flott mann. Han postet på søndag på Facebook noe som var, jeg tenker, utrolig viktig, som vi alle skulle tatt frem hver eneste dag. Det er noe som teologen Martin Niemöller skrev en gang. Og det er sånn. Når de to kommunisterne, så sa jeg ingenting, for jeg er ikke kommunist. Når de tok jødene, sa jeg ingenting, for jeg er ingen jøde. Når de tok fagforeningsfolket, sa jeg ingenting, for jeg er ingen fagforeningsmann. Når de tok katolikkene, sa jeg ingenting, for jeg er protestant. Så tok de meg, og da var det ingen igjen som kunne protestere. Vi må vise at sånn som dette, og det som jeg var klokt sagt, sånn skal det ikke være, for vi er folk igjen som alltid er klart å protestere, for det er det som gir oss alle en god fremtid. Happy Pride! Tusen, tusen hjertelig takk, Eirin. Da vil jeg ta opp de menneskene som Tove Frode nevnte, som har også vært med å planlegge og stå bak dette her. Jeg vil at Heile Anita Henriksen fra FRP, Unn Birkeland fra KrF, Henry Tendnes fra Høyre kommer opp, og Vidar Nedrebø, kom gjerne opp du også, og de skal si noen ord på vegne av kommunestyret. Vær så god. Gratulerer med dagen, Gjesdal. Og dagens markering er en beskjed til alle at alle har rett til å være seg selv.
Så var det kjekt i dag når naturen spilte på lag med oss i formiddag. Det har sjelden vært en så fin regnbue over Edlandshavet som det var i formiddag. Vi vil ha et samfunn der alle kan realisere og leve ut sitt fulle potensial. Mangfoldet vi skaper når vi har respekt for at alle får være seg selv, er en kjerneverdi for meg og for Høyre, og en stor styrke for samfunnet vårt. Negativ sosial kontroll hindrer mennesker fra å kunne leve fritt, et fritt liv, slik det egentlig er. Både Fatima og Ole kan bli utsatt for negativ sosial kontroll fra foreldre, vennekrets, familie på arbeidsplassen eller skole, i foreninger og i trossamfunn. Kjente stemmer, dessverre, i samfunnsdebatten lever i frykt med drapstrusler og voldsalarm. De kjente er likevel aller tryggest, andre må stå alene. Unge med innvandrerbakgrunn som presses inn i tvangsekteskap, unge kvinner og skeive som opplever hatkriminalitet, æreskultur og minoritetsstress fra religiøse miljø. Vi hører om jenter som presses hjemmefra til såkalt dydighet, som mister retten til å bestemme over egen kropp og seksualitet. Gutter og jenter må undertrykke følelsene sine av frykt for å miste familie og venner om de er ærlige. Mange tror det er en selvfølge å komme ut av skapet, men for en del er det fortsatt utenkelig og umulig. Som Eirin sa, i skolegårdene er jævla humor. Homo. Det burde være humor, ja. Et av de mest kjente og brukte skjellsordet, i lag med jøde og neger og pakkes og ganske andre vanlige skjellsord. Det sies ikke minst på sosiale medier og i kommentarfeltet, og bak folk sin rygg. Det er vanskelig å få jobb når du ikke passer inn i normen. Petter kommer fortsatt til jobbintervju før Ali, og Emma sliter med jobbsøknader når navnet er Erik på vitnemålet. Å frata mennesker retten til å være seg selv, skape ødelagte liv med dårlig psykisk helse og et kaldere samfunn. Vi har alle ansvar for å tydelig å snakke opp mangfold, og hvis vi ser noen som trenger å bryte trange normer, og hvis vi mistenker at noen må komme seg ut av en negativ kontroll, så skal vi være der. Arbeidsgiver og kommuner som jobber med å skape rom for mangfold er verdifulle medspillere for et samfunn der det er plass til alle. Å gi noen en sjanse til å vise sitt potensiale, vise seg å skape et bedre arbeidsmiljø og gode resultat. Dette arbeidet gjør Høyre sine lokalpolitikere i lag med politikere ellers over det ganske land, heldigvis. Lokale handlingsplaner og tiltak for likestilling, integrering og mangfold arbeides det i lag på tvers av alle partier. Når vi så regnbuen i dag, med sol og regn, og når vi ser den, da tenker vi på en skatt i begge ender. I begge ender av skalaen. Regnbuebudskapet i dag er så verdifullt at vi kaller det en skatt som vi sammen skal ta i vare på. Igjen, gratulerer med dagen, og ta vare på hverandre, alle. Kjære alle sammen. Jeg føler meg utrolig privilegierte som får lov til å stå her i dag foran alle dere. Dere er en fantastisk gjeng, det har vi sett tidligere i dag, og dere stråler av glede, så det er tydelig at dere er klar for å fortsette feiringen. Jeg er så takknemlig også for at vi kan stå her i dag og feire kjærligheten med å arrangere Rogalands første bygdepreid. Og så blir jeg ekstra stolt over at det skjer her i Gjesdal og her på Ålgård. Og fremdeles så er det jo sånn at det ikke er mulig å være åpen. Nå skal jeg bare gå tilbake igjen, takk.
Vi skal ikke glemme at det faktisk ikke er sånn som Eirin sa, at den ikke skal lenger tilbake enn til 70-tallet, når det var straffbart i Norge å elske noen av samme skjønn. Som om det er det som er grenser, som om det er det som definerer kjærligheten, hva skjønn en er. Og fremdeles er det også, som Eirin sa, sånn at det ikke er mulig å være åpen om hvem en elsker i andre deler av verden. Fordi en må gjøre det med livet sitt som innsats. Her i Norge finnes det også utallige eksempler på vold og hatytringer den dag i dag, altså i 2018. Vi har kommet langt, men vi har jammen en vei igjen å gå. I dag så står vi her for de som ikke kan være åpne. I andre deler av verden, i menigheten sin, i idrettslaget sitt, på jobben sin, eller hjemme i sitt eget hjem med sin egen familie. Fordi at det er det som står i veien mellom å kunne være seg selv og måtte late som om en er noen andre, det er faktisk fordommer. Men vi som har stått her i dag og gått i parade, og vi som sitter her inne og står her inne i dag, vi beviser med at kjærlighet, det kan overvinne disse fordommene. Fortsett å være dere selv. Fortsett å være stolte av de dere er, fordi dere er unike som den dere er. Og størst av alt så er faktisk kjærligheten. Fortsatt happy pride. Ja, gratulerer med dagen. Gratulerer med å stå i sammen om en så viktig sak. Flere av de tidligere talerne her har trukket opp det med rettigheter og det med lovverk. Og i førmiddag så jeg og bladde litt i grunnloven av alle. Og der var det et par setninger som jeg tenkte, de må jeg ta med meg her i dag. Alle har rett til respekt for privatlivet. Barn har rett til vern om den personlige integriteten sin. Så tenkte jeg at som innbygger i Gjesdal, så har vi jo alle et viktig oppdrag med å sikre dette, at det er et godt oppvekstmiljø, der de grunnleggende rettighetene blir ivaretatt. Og som politiker i kommunestyret, så har vi jo også et ekstra oppdrag i å sikre at det er gode rammer, at det er tydelige system og tiltak som ivaretar unge, som er usikre i sin oppvekst. De er usikre for at de kjenner de er i ferd med å utvikle seg med en seksuell legning som faller utenfor det som andre mener er normalen. Som arbeidstaker i yrket mitt, var jeg sykepleier, så har jeg også en plikt til å ivareta helsehjelp til alle, helt uavhengig av alder og kjønn og bakgrunn og seksuell legning. Og så er jeg leder i en bedrift, der jeg også, ifølge arbeidsmiljøloven, har plikt til å behandle alle arbeidstakere likt uansett bakgrunn og blant annet seksuell legning. Det er beskyttet i lovverket. Men så er jeg altså så glad for at jeg trenger ikke hverken være politiker, eller leder, eller fagperson for å kjenne hva er det som er rett. Hva er det som er rett følelse for meg i forhold til og tenker på deg som opplever seg som utenfor det andre sier er normalen. For jeg er både mor, jeg er mommor, jeg er bonusmor, jeg er søster, jeg er datter, svigerdatter, og jeg er ektefelle. Og uansett i alle disse rollene mine, så har jeg bestemt meg for at jeg skal stå opp for deg som kjenner at de er utenfor. Jeg skal stå opp for de som kjenner at de har utfordringer med å være seg selv. Og vi skal sørge for, som naboer og som privatpersoner, men også som politikere, å sørge for at unge i Gjesdal skal oppleve at de på skolen eller i fritidsaktiviteter ikke blir utestengte, at de ikke blir mobba eller trakassert, for det at de opplever at de har en annen legning. Vi skal heller ikke gjøre det sånn at foreldre eller søsken
skal være redde for at sine familiemedlemmer blir utestengt eller mobba eller trakasserte for sin legning. Det betyr igjen da at vi må våge å snakke med ungene. Vi må våge å snakke med dem tidlig om hva det er. Å være ulike i vårt samfunn. Vi må våge å snakke om hva det betyr å vise respekt og toleranse for ulikheter. Hvordan vi skal tre inn og være beskyttende når vi ser at noen opplever å bli utestengt. Hvis de opplever en uhøvelig oppførsel for andre, samme hvor unge de er, eller også hvor gamle de er. For meg er det dette som er medborgerskap og neste kjærlighet i praksis. Og igjen, gratulerer med dagen, og masse, masse lykke til videre med arbeidet. Happy Pride. Pride, eller stolthet, det er akkurat det som jeg har følt i dag. I dag har jeg følt meg stolt av å være en del av denne kommunen. Jeg er stolt av Gjesdalbuen som har vært med og pushet på dette her, og reportasjene de har lagt. Jeg er stolt av ungdommen i Gjesdal som har stått frem og kjempet for dette her. Jeg er stolt av håndballklubben som virkelig viste igjen både i toget og ellers. Og jeg er stolt av at vi kunne ha en sånn pride her, som en del av et initiativ mellom Gjesdalbuen og politikerne. Og det å være stolt, det må vi vise. Vi må vise det med å gå i tog, at dette her, kjærlighet, det er ingen grense. Kjærlighet skal være lov for alle. Du skal få elske hvem du vil, du skal få kysse hvem du vil. Er det sant? Og så har vi jo det her, at det er ikke det vi føler, og den stoltheten vi har her, den må vi ikke ta for gitt. Den finnes i noen få land, men det er veldig mange land som ikke er kommet så langt som vi har kommet. Så vi må vise igjen, både i media og privat og andre plasser, og få resten av landet, resten av kommunen, og kanskje også resten av verden, til å være med og se dette her som vi ser. Happy Pride. Tusen hjertelig takk, Vidar. Sterkere oppfordring til å kysse hvem du vil, har jeg ikke hørt fra en politiker tidligere, så det er befriende. En stor applaus til politikerne våre, folkens. Da er det straks underholdning, og jeg gleder meg veldig mye til det. Så fantastisk flott som dere danset ute på torget her, det vi lover godt for etterpå. Nå er det så slik at vi har en siste ting igjen på programmet. Det er først en hilsen fra idretten, som har virkelig støttet opp om Gjesdal på Skeiva, og vi er veldig takknemlige for det. Og så skal vi dele ut årets premie for beste paradeinnslag, så det også blir kjempespennende. Men da vil jeg ønske Mona og Elise opp fra Ålgård håndballklubb, damelaget. Yes, skal vi se. Hei alle sammen, og happy pride! Mitt navn er da Elise. Jeg er Mona. Og vi er del av et damelags... et damelag fra Ålgård håndballklubb. Ja. Vi har fått æren å si noen ord på vegne av Ålgård håndballklubb i dag. Vi synes at det er så kjekt at vi også endelig har en dag for å feire mangfold i denne lille kommunen vår. Det er så fint at vi kan komme sammen på en dag som denne og vise at vi støtter kjærligheten. Vi betrakter dagen i dag som en stor milepæl for Gjesdal og vår bygdekultur. Vi er så stolte av å bo i en kommune som viser fremgang og aksept. I Norge så opplever vi et samfunn som beveger seg mot mer likestilling, mer frihet og mer toleranse. Vi kan samles på dager som dette og feire kjærligheten i lag med naboer, venner og familie. Men sånn er det ikke alle land. I verden i dag er det over 70 land hvor det å være homofil er ulovlig. Og i over 13 stater skal du risikere dødsstraff for å elske den du elsker. Dette viser oss at markeringen som denne i dag er viktig.
viktig for at resten av verden skal kunne se og forstå det som annerledes. Og for meg personlig så begynner jeg å bli rimelig lei og måtte google alle land jeg skal reise i, bare for å sjekke at jeg ikke kan bli fengslet. Ja, når vi snakker om idrett og LHBT-samfunnet, kan vi se til mange håndballspillere som har gått frem som et godt eksempel, og som viser at det er greit å være akkurat seg selv. Tilhører du et lag, tilhører du også et lite samfunn. Du får gjerne mange roller i dette samfunnet. Du kan være en kompis, en venninne, en støtte, en sjef, og du kan til og med ende opp og bli en kjæreste. Vi i Ålgård Håndballklubb liker å betrakte oss som et åpent idrettsmiljø. Vi ønsker å skape trygge rammer for alle. Jenter som gutter, unger som gamle. Vi ønsker å være en del av et inkluderende lokalsamfunn. Idretten vår fokuserer på forskjellige ting, da spesielt fellesskap, aksept, utvikling og gode holdninger. For Ålgård Håndballklubb er det viktig å fremme gode verdier som kjærlighet, menneskeverd og rettferdighet. Den er nettopp derfor det er en så stor ære å få stå her i dag og få kjenne på det fellesskapet som er i lokalsamfunnet vårt. Til slutt så vil vi takke for alle dere som har kommet til å høre. Og vi vil takke for alle som har gått foran som gode forbilde og eksempler som gjør at vi kan stå her i dag. Og håper du får en fantastisk feiring, og husk at alt er love. Takk for oss! Tusen, tusen, tusen takk, Mona og Elise. Dere sa det så godt. Dere sa at idretten er fellesskap, idretten er samhold, og ikke minst idretten er forbilder. Og det dere viste i paraden i dag var nettopp det, å være forbilder for så mange. I år så bestemte vi i komiteen vår at vi hadde lyst til å gi et bidrag til årets beste paradeinnslag. Og jeg tror alle som så på paraden i dag var veldig, veldig klar på hvem det var. Derfor så vil jeg gratulere Ålgård Håndballklubb Damelaget så mye med årets beste paradeinnslag. Dere får nå en premie, en kontantpremie av oss, som jeg håper at dere bruker nettopp til å skape bedre samhold og mangfoldet innad i organisasjonen deres. Tusen hjertelig takk. Da, alle sammen, så regner jeg med at vi begynner å bli litt større og stive og litt sånne ting, og trenger å bevege oss. Nå ligger vi også foran skjema, så jeg har sendt melding til artisten vår for å høre om de er klar. Det håper jeg de er. Så hvis Maribel, hvis du hører dette her, så er dette her tidspunktet å komme ned. Jeg tror uansett så tar vi en liten kort dopause før Maribel og mens de får gjort seg klar, og så blir det fantastisk underholdning fra Maribel og band. Tusen hjertelig takk!
Da, kjære alle sammen, håper jeg... det var høy lyd. Da håper jeg dansefoten på plass, og gi en stor applaus til the one and only fantastiske Maribel. Tusen takk for den fine presentasjonen, og takk for applausen. Vi veldig glade for å få lov å komme her og spille på Gjesdal-skeiva. Veldig kjekt for et sånt viktig arrangement. Det så kjekt at det arrangeres på så mange steder, og om flere skal det bli. Så da skal vi sette i gang med en sang som heter Hope We Can Find Your Love. Så langt? Ja! Ah, nydelig.
Vi skal ta en sang som heter Masquerade. For det. Det var Masquerade. Jeg må benytte anledningen til å presentere mitt fantastiske band. Du har Stene Osmundsen på tromma. Og Kjetil Fjelde på bass. Og Stein Skolstad på keyboard. Og jeg heter Maribel igjen, og vi skal spille en sang som heter Can't Stop. I got out of bed and I brushed my hair, found my place in my favorite chair, put on my PC working on a song, give it wings to fly, where did I go wrong? Cause you're no longer here, you left me here to stay. Through a wall of ice, you left our paradise. I try to find the right words and chords, but they've all been cried out before. There are no words left in my mind. Just old cliches that I rewind, but it's true. I can't stop loving you. I can't stop. I
Can't Stop. Så har vi en sang som heter What We're Made Of. Teip er fantastisk. Yeah.
Tusen takk for det. Det var det vi hadde. Jeg er så glad at vi fikk komme her og spille for dere, og bare ønsker dere en nydelig dag videre. Så tusen takk. Og en applaus til bandet mitt. Tusen hjertelig takk. Da, kjære alle sammen, det ikke noe mer her nede, men vi inviterer dere veldig gjerne til å være med oppe. Der blir det også noe live musikk med en trubadur etter hvert. Det mulighet til å kjøpe seg noe god mat og drikke. Jeg kjenner i alle fall at jeg trenger noe god mat og drikke nå. Men tusen, tusen hjertelig takk for at dere stilte opp i dag. Tusen takk for at dere dere, og vel hjem. Takk for meg. Nå tror jeg vi gjør. Sånn, ja. Da, festivalsjef, hva synes du om dagen? Kan du oppsummere den for oss? Den har jo vært helt fantastisk fra ene enden til den andre. Det er
Vi var utrolig heldige, både med været, det liksom like før paraden går, så bare bøtter det ned, og så akkurat det vi har klart å gå, så bare lyser det helt, og det var holdt hele veien, det var fantastisk. 350 mennesker som møtte opp, gikk sammen med oss, det var jo fantastiske. Ikke minst også den der bredden som også gikk sammen med oss, det var regnbuefamilier, det var partier, det var idretten, det var liksom som igjen også fikk velfortjent premie. Det var fantastisk, og det så viktig, og jeg tror dette sendte et ganske sterkt signal ut, av I, ut I Gjesdal også, om at her skal du kunne være deg selv. Mm. Tror du vi får se Gjesdal på Skeivå igjen? Altså, jeg tror at det vil alltid være varianter av Gjesdal på Skeivå igjen, det tror jeg. Jeg håper jo også at kanskje det skal være en rundreisende festival, om at kanskje neste blir det time på Skeivå, eller noe sånt. Jeg tror kanskje vi ser noen sånne varianter, det tror jeg. Tusen takk, da går utfordringen videre til time der, altså. Da avslutter vi rett et sendinger I Gjesdalbuen. Hvis du ikke fikk med deg alt, så kan du se den om igjen akkurat når du vil. Så da sier vi bare tusen takk for I dag, og happy pride!